Så er hele HCP samlet i Sylling. Her skal vi nå de neste dager trene på høstegress. Alle våre selgere skal ut i felten, kjøre alle produktene og lage gode resultater og god kvalitet på ballene for den lokale bonden. Vi har fått tilgang på 250 mål her i Sylling som vi skal høste. Så følg videre med på Facebook og se om nye klipp kommer de neste dager.